Martin. Thank you.
Thank you.
Hvis de tar dueller på 2-5, stå høyt nok så vi får det, ok? Med en gang det kommer et overgangsspill, Aalborg eller Northorn, så går vi ned i 6-0. Må vi stå tett, og så kan vi få skudd fra distansen, ok? Sånn som på den siste, ok? Fremover, fortsatt 7-6, også mot 3-2-1. Bare vær tydelig, avtale hele tiden hva vi skal starte, ok? Og så fortsatt avtale på 7. mann hvis de går ned, så det er klart fra start. Ok, vi har det her nå. Kom an, kom an! Vi er vinn! Hør å gå for det!
Ja, hvis ikke det har uavgjort, ikke tvil. Så faen meg ta poeng fra de, og så tar vi den her. Fint. Bruk litt tid. Husk, når armen kommer, da har vi 6 passninger på oss. Ikke sant? Ja. Det vil si at vi kan enda spille ganske lenge. Ikke kryp så tidlig inn mot midten. Gå opp i lufta, bruk tid. Kanta ned i stoppa. Alright? Bare da. Hei! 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 Det er så dårlig opp i lufta. Tør jo skyte, vi skal ta det her. Kom her! Vi er! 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 Vi er!